Olá! Olá! I'm a knife! Okay, jeg tror det var noen fancy. Nei, nei, du, jeg bare lurer på om du kan få det her også. Ja, ja, her er jo stigen. Ja, nydelig. Endelig er det tidligere en house tour. Jeg har spart dette her en stund, fordi at i denne ukens episodene av bloggerne, så viser jeg endelig frem at jeg har flyttet for meg selv. Ja, det var fuckings på tide, men endelig har det skjedd. Og jeg bor i en veldig liten og søt og god leilighet midt på Løkka, og elsker det. Så nå vil jeg vise dere hvordan min nye tilværelse er. Gangen er kanskje ikke så mye å skryte av, men jeg har plass til skoene mine her. På en veldig fancy måte. Dette her må vi gjøre da, for å... Ja, det er en 29 kvadratmeter stor slash liten, spørs hvordan du ser på det, leilighet. Så her er litt smarte løsninger i leiligheten. Så første du ser når du kommer inn i leiligheten, eller spørs hvordan du går inn i den da, er kjøkkenet. Og det er ikke akkurat verdens vakreste kjøkken, men vet du hva? Jeg har blitt veldig glad i det, fordi at her koser jeg meg masse med å lage god mat. Jeg har kokebøkene mine her, og ja, trives veldig godt på kjøkkenet. Så kan jeg vise dere, nå for tiden så driver jeg og er med på team jeg liker. Så jeg driver og lager masse matpakker og trener, og altså aldri i mitt liv har jeg vært så flink faktisk, om jeg får lov til å skryte selv, på å klare å være litt sunn. Og grunnen til det er at jeg må bare liksom få litt bedre kondis enn å dø av å løpe 100 meter. Så jeg gjør det kun for min egen del, for å få litt mer energi. Men her på kjøkkenet trives veldig godt, og jeg pynter litt med sånne fotobøker, fordi er det noe jeg elsker, så er det å samle på fotobøker. Altså det er min liksom, hva skal man kalle det, kunstsamling. Jeg elsker bare å bla igjennom og se og bli inspirert. Altså her er Lemonade-boka til Beyoncé. Jeg elsker den. Bak her har jeg også Rihanna sin store limited edition fotobok. Du kommer til å se i løpet av hele leiligheten er at det er veldig mye sånne fotobøker og bøker generelt som setter preg på denne søte lille leiligheten. Og her har vi da på kjøleskapsdøra bilder av mennesker jeg er veldig, veldig glad i. Og minner som betyr veldig mye for meg. Blant annet da jeg lagde sweatshop. Selvfølgelig, det er noe jeg alltid elsker å snakke om. Her er Trondheim-senter mine som jeg elsker så høyt. Og her er fra Uganda med Marna Sara. Her er bestevenninna mi Sandra. Pride med familien min. På tur med gutta. Altså, ja, det er masse her. Gullsnutten, Sofies verden, bloggerne. Ja, mennesker og opplevelser jeg setter veldig stor pris på. Så da kan vi gå over til kontoret mitt. Det var ikke så langt vi måtte gå til å komme til kontoret mitt. Men her sitter jeg veldig mye. Og her sitter jeg rett og slett på Mac-en min og jobber og redigerer bilder, redigerer film, sitter i møter og ser porno. Men her er det altså stua, og jeg elsker denne hvite, gode, basic bitch sofaen fra IKEA. Altså her sitter jeg så mye og ser på all slags mulig reality som går på TV om dagen. Jeg ser Farmen med Anniken, jeg ser bloggerne of course. Med meg og Sofie. Jeg ser Camp Culinaris med Fetisha. Jeg ser 71 grader nord med Iselin fra bloggerne. Altså, det er jo rene bloggfest om dagen på TV. Så her koser jeg meg masse og ser på all slags mulige serier. Spesielt HBO, It's a Sin, I May Destroy You og The Undoing. Elsk, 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 elsk. Men Joakim, disse bildene, hvor har du kjøpt de da? Kjøpt de? Nei, det er ikke det, skisse. En til. Men du har ikke gjennom de bildene bak deg på veggen her, hvor har du kjøpt de da? Kjøpt de? Herregud, jeg har tatt dem helt selv, mann. Altså, mann, mann, det er veldig ikke deg, jeg sier. Disse bildene har jeg tatt da jeg var i Nepal med strømmestiftelsen, da vi filmet til serien Motherhood. Nei, ah, Nepal er kanskje det vakreste landet jeg har besøkt når det kommer til... Det er så mye farger, ekstremt vakker natur, og så ekstremt imøtekommende og flotte mennesker. Men det er også mye tøff historie bak bildene også, så jeg anbefaler alle å se Motherhood-serien om dere har lyst til å se det. Men jeg elsker jo å dra på reise og fotografere. Og her over TV-en ser dere også da bilder fra diverse turer jeg har vært på,
Og jeg har regnet ut, jeg har vært i 40 land, og det har vært stille nå et år på grunn av korona. Så jeg gleder meg til å reise mer igjen, fordi det her er sånn, når jeg ser på dette, tenk at jeg har vært og opplevd alt dette her. Jeg elsker å reise, og målet mitt i livet er å kunne totalt ha besøkt 100 land. Men nå skal jeg vise dere soverommet. Where the magic happens. Nei, det skjer veldig lite. Men jeg elsker soverommet mitt, fordi det er en så stor og deilig seng. Jeg elsker soverommet, og hvertfall nå, når det liksom er litt sollys som kommer inn. Og så må jeg jo si noe som sikkert du også tenker på. Dette store speilet som er på soverommet. Det her var her da jeg flyttet inn. Men jeg synes det liksom gjør rommet så stort og så fint at jeg har liksom ikke tatt med det enda. Men ja, jeg har også vært så dum å snakke om det i bloggerne, men det er jo rart å se seg selv ha sex på en måte, hvis man får mulighet til det. Så jeg vet ikke helt om jeg skal ha det eller ikke, men helt ærlig, jeg synes det er litt hot å gjøre rommet litt større. Så er det, ja, nei, det er dritkjedelig kommode. Så er det da masse bøker her. Her er det jo alt fra noen dype dokumentarbøker som Erica Jane og Caitlyn Jenner. Og en del fotobøker og inspirasjonsbøker. Jeg skal ærlig innrømme at jeg leser egentlig ikke bøker i det hele tatt. Men jeg har så lyst nå at dette her året er året jeg virkelig skal begynne å lese igjen og få sånn lesergnist. Fordi det er jo så fantastisk og så behagelig å lese. Fordi det er alt for mye støy rundt oss. Så det her inspirerer meg til at ok, nå må vi begynne å lese litt mer. Så har vi klesskapet mitt. Det her er plagg jeg har hatt i mange år. Og jeg vil tørre å påstå at jeg kjøper mye brukt eller second hand. Her er treningsklær, bukser. Jeg føler jeg har ganske system på ting her. Og så er det da handleskapet her. Skjorter og gensere og t-skjorter. Samme her også. T-skjorter og... Ja, det er bare t-skjorter oppi der. Og så truser og sokker, og her er det koseavdelingen. Så hvis jeg virkelig vil kose meg, så er det pysj og ordentlig deilig joggebukse og et cetera, et cetera. Da har vi siste rommet, som er badet. Og jeg tror dere kommer til å begynne å le litt når jeg kommer til å vise hva som er på badet. Dette her er mitt lille sånn dårlige partytriks. Så velkommen på badet her. Og det første du faktisk ser er da en vaskemaskin og en... Wappa! Oppvaskmaskin! Yes, det har jeg på badet, og helt ærlig, no shame in the game. Jeg elsker det. Fordi jeg har ikke oppvaskmaskin på kjøkkenet, så da er det fint å ha den her. Og jeg prøver å pynte den litt sånn fancy med da disse fotobøkene mine. Så jeg kan litt multitaske. Du kan sitte og være på do. Du kan liksom vaske klærne dine. Du kan ta skittenkoppen oppi og gjøre så mye på en gang. Det er så effektivt og amazing. Nå filmer vi en fisheye-linse for å få dette rommet til å se større ut. Men jeg må bare si det. Badet er kanskje... Ok, jeg synes egentlig alle rommene er mine yndlingsrom. Men det er noe ekstra deilig med badet, fordi det er liksom så deilig varmekabler på gulvet. Det er... Wow! Skikkelig bra! Men mest av alt er at jeg har så masse deilige spa-produkter og sånt her. Bare se hvor mye products jeg har i dette skapet her. Jeg har vært så heldig å få en del sponset ting, som jeg kommer til å ha hvertfall i flere år fremover. Men bare se dette skapet her. Altså, skincare routine. Enda litt mer skincare routine, og alt dette er kun til skjegget. Og jeg må ærlig innrømme at jeg bruker kanskje kun 30% av det, men elsker det. Og det her jeg virkelig er super forfengelig. Og bare kobler ut og har så skikkelig spa for meg selv. Det er her på badet. Legger mobilen min her, hører på musikk. Koser meg. Enda mer fotobøker forresten. Åh, elsker det. Og så liksom før jeg ser på fest, ok, vil jeg ha liksom sølvsmykker, eller vil jeg ha gullsmykker. Så er liksom smykker og sånne ting her, og all my products der. Så badet mitt, må jeg bare innrømme å si, synes jeg er 10 av 10. Det var så koselig å ha dere på besøk. Men akkurat nå så skal jeg kose meg i mitt eget selskap, ha spa og bare nyte leiligheten. Så takk for meg, vi ses!